Arthur Plays. Hallo du, mitt navn er Ole Markus Helle, eller lettere kjent som Barfar Plays, eller bare Barfar. Jeg er en 16 år gammel gutt fra Sarpsborg, en liten by sør i Norge, eller Østlandet. Spørs hva du vil kalle det. Sarpsborg er i hvert fall en liten by, det er ikke mer enn 5000 innbyggere, og jeg bor i den lille byen. Det jeg gjør på fritida er å spille innbandy, game for det meste Minecraft, og NHL spiller jeg litt på PS4, og jeg spiller GTA Advanced Warfare. Det er stort sett de jeg spiller. Selvfølgelig, jeg kan spille andre ting. Jeg spiller Happy Wheels, det legger jeg også ut videoer på. Og jeg spiller litt sånn horror games innmellom. Og det er sånn, det er innmellom, fordi det er skummelt, så det er innmellom. Det er bare en liten presentasjon, og bare sånn, for å sjekke hva dere syns, og bare sånn, for dere er helt nye her. Om dere da vil subscribe på meg, så vet dere hva dere har å se nå. Det er da Minecraft og Happy Wheels og noen horror games innmellom. Og det er det jeg driver med, rett og slett. Så jeg håper dere da vil subscribe på meg for dere som ikke har gjort det, og gjerne legge en kommentar på denne videoen, like, og kos dere med videoene mine for dere nye, og gjerne dere gamle. Fortsett å se på meg, og vi er nærmere oss 200. 200, folkens! Så vi snakkes. Ha da.